Ja, det er veldig klasse, først brud, sånn som vi ser. Så når vi da springer opp etter Gucci, for det brud. Hva er det? Hvor skal vi ha det? Hvor skal vi ha Gucci? Jeg bare er redd å legge meg ut i sola. Ikke fint som det. Nei, bare det har vi ikke. Du bare får leke. Du bestemmer. Jeg tror vi gjør det. Så når vi går da, så gikk vi begge sånn litt. Simon, now you follow me. Yeah. It's good, huh? Good feeling. For me, yes. Quarto classificato, numero 309. Terzo classificato, numero 305. Secondo classificato, numero 310. Primo classificato, giovane promessa Aia da 2017, 301. Si preparino i giovani femmine nere, numero 164, 168.